Etter en meget snill og mild vinter fikk Trondheim og banemannskapene litt å bryne seg på lørdag. Dominik Solberg kjørte favoritten Nordbjask i innledningen, men denne kastet seg over i galopp i siste sving. Dermed var det duket for andrevalget Odd Herakles og Eirik Høytomt. Nordbjask. Det er fire Odd Herakles der foran oss. Forsøker seks Rapodin å nærme seg. Det er fire Odd Herakles som sitter trygt der foran 13 nummerbalder. Avslutter bra, men inn mot mål. Erik Høytomt, fire Odd Herakles tar hjem dagens fjerde løp. Vinner foran 13 nummerbalder, tredje seks Rapodin. Han var ikke god nok i dag, og i tillegg så har jo han banemannen her oppe laget en sånn hvit landingsstripe i tredjesporen her oppløpet. Så når han kom inn på den hvite stripen så galopperte han, så det er jo jævlig amatørmessig hele opplegget. Er det rett og slett for dårlig kvalitet på banemannskapet på lørdagen generelt rundt om? Nei, jeg skal ikke si det. Det har vel kanskje vært litt utfordringer med været her oppe akkurat i dag, men å presentere en bane sånn på en lørdag, det synes jeg er en stor skam. Mer gledelig for Tom Erik Solberg i den andre avdelingen. Morten E. Mottersen trente Lucifer, var imponerende og vant løpet fra dødens. Stikker bare unna nedover oppløpet, gjør fem Lucifer. En Chanteau Reveny avslutter bra. Langt ut i banen kommer det mange, blant annet L10 Mercy Gallon. Men inn mot mål, fem Lucifer og Tom Erik Solberg som vinner. Blir det jevnt banen mellom 4, 10 og 12. Mer vrient utover i V75-spillet. Black Photo var dog intet sjokk da Bo Westergaard vant med tredjevalget. Verdien opp i 7800 kroner før finalen. Det er 8 Black Photo og Bo Westergaard som vinner foran enten 7 eller 12. I V75-finalen var det store forventninger til en årsdebuterende Lome Brage som fikk overtatt heten etter 500 meter. Men hesten var ikke på topp og ga seg helt inn i siste sving. Krusen og Mikael von Krusenskjerna var et sjuende valg i spillet, men det holdt inn for svensken som gjorde at V75-en utbetalte drøye 150 000 kroner. Lome Brages trener og eier Bengt Erik Persson naturligvis skuffet etter løpet. Det gikk den veien hønasparker, Bengt. Kan du komme en forklaring? Nei, det... Ja, nei, det, jeg har tunge forhold hjemme. Jeg skal ikke skylde på noe, men... Nei, jeg vet ikke. Så til Sverige, hvor det ble gledelig seier for KLM By Me The Moon i hestens årsdebut på Åby. Hesten som trenes av Anders Lundstrøm Vollen og ble kusket av Kenneth Haugstad vant på 12-9 over 1640 meter autostart og fikk 35 000 svenske kroner for seieren. Lørdag var norskeide Nothing But Class ute i sølvdivisjonen på samme arena, og det ble seier og 125 000 svenske i første premie. Klas på stretchen. Här kommer också 7 Rebus i andra spår. Men det är ett Nothing But Class med bäst fart som det ser ut där kort före mål. Peter Untersteiner. Vi tar också ett tillbakablick på onsdagen på Bjerke. För efter en down-periode med sykdom på stallen fick Frode Hamred slags revansch. Seier både till Lightning Power. För att Lightning Power hop fortsätter där han släppte igår. Att Lightning Power från sjukhus med strim 3D1 Prins Eivang. Seier Gammelsbekk og her Hitchcock som var sterk og slo Sune Palema fra dødens. Tre Sune Palema fortsatt der fremme. Ti Blei til foto forsøker, fire Hitchcock forsøker. Tre Sune Palema, fire Hitchcock nærmer seg. Ti Blei til foto treer. Det er fire Hitchcock som setter klørene i tre Sune Palema. Det blir fire Hitchcock. Minner nå. Fire Hitchcock foran ti Blei til foto. Dere tror at det blir legges til tre Sune Palema. Frode Hamre sentral igjen. Først kommende onsdag. Foto var Beno og Gigant Queen i den tredje avdelingen, og Bruno Di Quattro blir etter alt å dømme favoritt i den femte. Den virkelige overskriften onsdag er likevel Ulsrud Thea, som blir tung favoritt i innledningen av V65-spillet. Et hoppeløp der hun starter på 40 meter tillegg. Vi gleder oss dessuten til lørdagen på Momarken. Felles pott med svenskene betyr at du kan vinne så mye som 60 millioner kroner. Gyldenbalder er endelig tilbake, og vi gleder oss til å se hesten i den fjerde avdelingen. Gyldenbalder, Kai Hansen, Paul Sem, foran 14, Teknodin.